flest på den der trevende rett på flash der, og da kommer det burst! Hæ? Bruker nå? Ok, da det E-prime og Suspense på midten her, og her vil vi fight oss av doubles. Så har vi da flash på Limbo, rød team, mot Blessel og Josh Jam, blue team. Og der så det som streamen gikk ned litt. Ikke noe signal. Men jeg kom tilbake da. For blå team leder ennå, men det fortsatt ganske jent. Det bare en solid hit nå på... på Josh nå, så blir det vel en liten plass der. Der kommer en fin kombo her på Blessel her, og så måtte vi bra finne prosenten her. Det altså... Flash treffer liksom kompisen sin nå, men de gjør ingenting da, for det meg og bestemmer, tror jeg. Og så det fine jabs til Drog. Åh, der ja. Åh, til den suden nylig charge av en down smash av Flash her, vet du. Har det oi, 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 oi! Men Blessed derimot. Han svarer. Åh. Men det jo... som helst kan skje i dobbelt, så altså. Først og fremst teammaten din, og skakken er borte. Det ikke bra. Her oppdrag chain grab. Nei, ok. Som vi ser her så det litt mye kaos, men det går jo. Ja, det er som en fin backer der, og ta Blessed i stock der, og helt ut der. Nå det litt mer sånn da. Men Blessed er helt fersk nå da. Men du vet Limbo, så han klar. Og da blir det edge guard på Flash der, så det blir nå en blå team i ledelse igjen. Og fin board mot det, og Limbo klarer å få bort Kutten, få litt space på teammaten sin. Nå ser det som nå har Blue Team stage control her, det kan være simpelthen vanskelig. Nå ser vi noen edge guards her, begge to har det kanskje ikke så mye. Nå holder vi fortsatt bra stage control. Og der, nå finner vi stage control for teamet her. Nå har fortsatt bra stage control her, holder simpelthen stage. Blue Team control på matchen. Ja, det ser sånn når Team Rocket klarer å få litt mer momentum her, komme litt inn i verden. Nå det bare en hel smørje, men det hører ut når Dush har mistet stokket sin allerede der. Med forward smash. Ja, der. Og der, ja! Å, nei, det var selvsøkelsen av selvsøkelsen av Flash, heldigvis. Kommer tilbake med en backer, skal prøve å ta blessen der. Ja, han får det, Edgegun. Oi, ja, men... Nå det stakkars flash mot den her, se han blir jo liksom, han blir akkurat noen pingpongball her, ser du sånn. Nei, glem det, glem det! Det er han. Bare flyr det fra meg, oh, oh shit, nå, ok. Oh damn. Det er pingpongball igjen. Nei, nei, nå det. Klar, er du drøt? Ja, det ser som Low Team tar første game her nå i Winners Finals. Så vi ser hva stage... Hva som blir bannet, og hva neste stage blir. Og ser som Limbo switcher her til sin Pikachu her. Vet ikke, finals. Okay. Så for dere som ikke dere vet, jeg best av fem, så... Og Tomsing her, han egentlig holder på med streamen her. Han fant noen Pokémon på Pokémon Go, må prøve å fange igjen. Så han kommer snart tilbake. Så det blir stage-picken blir da Final Destination. Ser som Limbo fikk en dårlig storestart med å bli komboet av Josh Jam er ganske bra, og Edgeguarden da blir det stopp. Ser som også Blessel holder fingertroll på Flash også for å ikke komme til å hjelpe Limbo, og mister da stalken sin. Veldig bra start på blå team her. Nå kommer altså alle de andre her som har spilt ferdig matchen sin og skal se på. Og det begynner å bli bra her nå. Nå er det full alle sammen på her, mens jeg sier det så mister vi som Red Team Sleep litt på stage. Men kommer seg på, veldig godt gjort. Så sitter også Tomsing her og kaster båtenboller, fange nå. Mens de holder på. Blå Team i center stage control. Holder stage drop.
Yoshi Dem kommer nå på Edgeguard Limbu. Veldig solid der. Samme blesser, holder på med flash der, og tar stokket av Yoshi Dem der. Godt gjort. Det er ikke det. Oi, oi, oi. Down smash her fra Limbu. Du tar og flyger. Oi! Åh! Den der. Åh, fin forsmål av flash der. Nå holder Røs her litt kontroll i center stage control her. Se om du klarer å holde det, sånn at flash kan prøve å ta Edgeguard eller ta BLS her. Nei, det ble omvendt. Åh, Pikachu mistet enda større. Nå har bare Fredrik Limbu bare ett stokk igjen, mens flasher alle skiter. Der mistet blått inn første stokk i safe. Blesser mest av den for å dømme en gang. Det er sånn at flasher, ja. Åh, the fireball cancelled det. Men en upptilt av Pikachu vil ta det stokket. Oi, blitt bare på med mer. Nå er det bare en stor mølje med kaos, og jeg vet ikke hva som skjer, men... Oi, det var en fin edgeguard av Blessing der. Nå må... Vi må du si ta stokk flak til lagkamera for å komme seg inn i matchen. Flash har vært flink til å holde stokkene sine. Nå er det jo... De har veldig god kontroll her, altså. Å, men det ser ut som... Blesser krente sin egen lagkamera opp, men tok noe stokket til Rengby sammenhengen, da. Det var positivt. Oi, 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 oi. Å, det er... Dobbeltånt her fra Josh Jam. Han føler seg i god form. Han føler seg... Oi, oi, oi. Nei, self-destruct her. Still. Han er sykelig med å ta denne gamen her. Med fireballs da, og... Det ser ut som Blessed Evil eksperimenterer litt her. Treffer jo begge på oppsmashen da. Fin recovery her, Flash. Han gir seg ikke, han er en kar som ikke liker å gi av folk, og han nekker å gi av folk. Det står her og skyter disse ballene, men de vet ikke hva de skal gjøre engang, vet du. Men! Yoshi, den kommer med den til fort, og det er Dumpster. 2-0 til Blody. Åh, det ser som om Limbu sysser til minnen sin. Nei, vent. Nei, det går krafthuset Ganondorf. Og nå blir det Blue Team banner Dreamland. Ok, vi er tilbake. Sorry. Og nå er vi tilbake. Tredje game. Nå har Limbu switchet opp til krafthuset Ganondorf. Vi får se hvordan Mario og Ganondorf kan liksom ha sin synergi her. Til en game er bra. Veldig solid. Han holder bra. Han starter egentlig. Jeg må si det. Det er veldig enklart. Nå virker som Red Team har litt bra, men mistet edgeguarden der, reverse edgeguarden her kanskje. Det er litt sykt for Limbu. Nei, å, han kommer til oppå stage igjen. Der skjolder Blessel unna. Men, oi, oi, oi. Nå er det blå team som har sett seg fra. Nei, nei, fordi at Limbu kommer fint på det her, og nå tar han spistet. Å, shit. Det ser som om han liksom er... Åh, får det der av... Ikke ta stokken her. Det som kommer fram tilbake igjen. Dessverre så mistet både flash og... Oi, oi, nei. Nå tar det gå for fort for meg her, at jeg ikke klarer å rekke å si alt jeg har tenkt å si. For når det går for fort, altså, det er bare en hel... Så... Downbeats og... Fyker her og der, og jeg får ikke følt med alt. Oh,
Slash kommer til unnsetning der, redder og kommer opp med... Oi, se der. Nå som Flash klarer å komme inn og redde kameraten. Nei, nå blir edge av Arjo. Kommer med en gang med en upgrade. Chill and down air. Og jeg får som et rekke fra Flash etter det er hva man kaller teamwork. Og så kommer Flash inn her uten frykt. Bare slider inn dashedaggen og trapper ut begge der. Nå har faktisk vi enda stått der av Blizzard. Der. Så mulig å gjøre det her. Så det bare en stort lead. Men når vi har alt som sagt, nei, det er mistet av Flash da. Det her kan vi ikke gjøre. Oi, down here fra Limbit her, og vi får på det vi tatt, ok. Jeg så ikke hva som skjedde, men det er så fort. Down here, chill på B av Limbit, chill, og prøvde det! Men han klemmer hele kameraten sin og sier det er så bra så langt, men jeg kan må han ikke sånn. Ja da. Åh, til downbeat. Åh, til downbeat. Åh, det tar stokket i blæsel. Ødeleggelse. Der holder liksom også stokket sitt da. Det ser jeg han har stokket bra. Åh, det ringer nå. Nei, men hvis fortsatt mulig jeg klarer den å slå Blessel ut her bort nå, og til skjønt, så er det faktisk mulighet. Limbo har jo etter å glemme det, det er forstått det her med en kort ut av Blessel. Åh, men backer der kommer det, åh, til down air, og tar Josh helt i starten. Hvis de klarer å få ut Blessel fort nå, så har de sjanse for å ta denne gamen her, åh, vi kan gå til en game. Four. Åh. Åh, det er oppi der av Limbo tar opp. Nei, nå mister Flash. Det her er veldig farlig. Nå må Limbo fortsatt ta stokket til Blesset. Ellers så blir det veldig stygt. Men Gandalf må to fire med karakter som juggler rundt som en pingpongball. Det er ikke bra, altså. Det her ser veldig stygt ut. Det er matcher. Oi, han grabber bare rett forward throw. Åh, til forward her. Og neste enda forward. Da hadde det vært klart til den mannen som har kontroll her. Oi, der var down me. Åh, tar... Og nå er det Josh Jam, og Limbo her nå mot hverandre. Kan Limbo klare å ta denne stokken? Åh, down here. Over here. Down here igjen. Åh, til neutral her. Så blir det edge guard. Åh, fin patience. Åh, fin vinkel. Åh. Han må nok ha en fin hit her nå. Nei, der går det. Åh, det blir 3-0 til... Blessel og Joshua Jam, gratulerer så mye. Og vi må si at det var en vel utført kamp av Flash og Limbo. De klarte nesten tok game 3, men...